Jeg heter Helena. Jeg 25 år, bosatt i Alversund i Lindås kommune. Jeg studerer deltid og jobber deltid i butikk. Og så har jeg har samboer og pusskatt. På fritida så har jeg jeg har alltid drivet med hest. Så hest har jo alltid vært min store lidenskap. Veldig glad i andre dyr også, så jeg håper det kommer noen dyr hit etter hvert. Det kan nok også være en stor fordel for meg at jeg har kampsporterfaring. Jeg har trent taekwondo i en del år, og så har jeg også drivet aktivt med fekting. Så ja, jeg har litt kamperfaring og jeg litt glad i å slåss, så det tror jeg blir en fordel. Jeg har kjempelyst til å knuse gutta, jeg har kjempelyst til å knuse jentene, og jeg har kjempelyst til å vinne hele greia, så jeg jo innstilt på det. Som person så er jeg, jeg eier ikke selvinsikt, så jeg synes det er litt vanskelig å si, men jeg prøver å være veldig positiv, jeg prøver å være, i denne sammenhengen så prøver jeg å være taktisk smart, tid av å vise om det går. Hjemme så er jeg nok en ganske avbalansert person. Jeg tror nok de som kjenner meg, håper på privaten, kommer til å kanskje bli litt overrasket over den Helena de får se på Den siste viking. Jeg liker folk som er positive. Det er, så lenge folk er positive, så kommer man langt. Jeg liker også folk som har litt evne til tanke og refleksjon. Folk som på en måte gir uttrykk for å egentlig ikke forstå noe som helst rundt seg. Det kan irritere meg litt. Jeg liker ikke folk som buser fram og som er veldig, som håper å hevde seg selv i enhver anledning. Jeg liker ikke folk som absolutt skal tvinges fram sin mening og sine ting på bekostning av hele gruppa da. Det synes jeg er en skikkelig uting. Jeg tror ikke jeg har noen sånne meninger som kommer til å være noen sånn stor irritasjon for andre. Noen kommer kanskje til å føle at jeg er litt, jeg vet ikke, besserwisser. Hvis jeg på en måte begynner å mase veldig mye om ting som kanskje ikke er allmenn kunnskap. Men jeg prøver å la det litt være fordi at jeg vil ikke være den som på en måte hevder seg for mye i enhver situasjon da. Prøver å ligge litt sånn midt på. Mine forventninger til Den siste viking er at dette her blir en skikkelig utfordring. At det blir, det høres jo veldig klisjé ut, men at det blir et skikkelig eventyr da. At det blir noe når jeg sitter på gamle hjemme og snakker med barnebarna, så kan jeg si at bestemor av deres når hun var 25, så var hun på Den siste vikingen og skulle sett hvordan det gikk. Altså, det er min forventning egentlig.